Først skal André Stølen fortelle litt fra sitt perspektiv. Han administrerende direktør i Sparebankstiftelsen, og nå nyslått styreleder i Amedia. Gratulerer. Og så etterpå vil vi da få høre Are Stokstad fortelle litt om hvordan det nå går, og hva han ser fremover. Så la oss begynne med en varm velkomstapplaus til André Stølen. Velkommen til oss. Nå var det lyd, kanskje? Nei. Jo, nå kom det. Takk for introduksjonen. Veldig hyggelig å være her. Vi overrasket vel mange med det som skjedde 22. februar, da vi stod frem som og skulle finne en ny løsning, ny eierløsning for Amedia. Og egentlig var vi vel overrasket selv også over at Sparebankstiftelsen DNB skulle tre inn i en rolle som medieeier, eller i hvert fall å skape en ny medieeier. Men på en måte så er ikke det så rart. Hvis vi, for vi, det er nemlig slik at vi kommer jo fra en bankverden, sparebanktradisjon, og vi går nå inn i en avisverden, en lang avistradisjon. Og disse to tradisjonene har faktisk i Norge en felles stamfar. Det er den mannen her, Nils Wulfsberg. Han er opprinnelig utdannet prest, følgende attest da han forlot embetet. Han har et uordentlig og drikkfeldig vesen som han daglig svever i, og herved han nedverdiger seg selv som mann. Det er kanskje ikke overrasket over at han endte opp som journalist da. Men han er som Morgenbladets grunnlegger. Han grunnla også det som er forløperen for det som i dag er Drammens Tidende. Han var en tidlig, i Morgenblad-tida, tidlig talsmann for sparebanktanken i Norge, og var sånn sett medvirkende til at Kristiania Sparebank ble etablert i 1822, som er Sparebankstiftelsen DNB sin eldste opprinnelse. Og han dro jo da etter Morgenblad-tida til Drammen, og var med å grunnlegge Drammen Sparebank som den andre sparebanken i Norge, og før han da fortsatte i avissporet, som jeg sa, med forløperen til Drammens Tidende. Så her er allerede fra 1820-tallet så har bank, sparebankvesen og avisene i Norge i hvert fall en felles nevner. Ja. Vi har så gått inn, og Sparebankstiftelsen valgte å gjøre dette som noe helt annet enn det vi har gjort. Vi har altså en ca. 12-15 års historie som Sparebankstiftelse, men vi viderefører jo gjennom det vi driver med nå, en 200 års tradisjon som sparebankene har hatt i Norge med å drive allmennytte, gi tilskudd til allmennyttige formål i lokalsamfunnet og i de lokalsamfunnene da, som vi dekker. Og så valgte vi å se på Amedia som et tilfelle, og valgte å finne en ny eierløsning for Amedia. Og når vi skulle gjøre det, så var det tre ting vi måtte tro på. Den første sirkelen her er at lokalaviser er en viktig lokal arena. Og det trengte vi egentlig ikke å tro på, det visste vi, det vet vi. Lokalaviser spiller en utrolig viktig rolle i sin lokalsamfunn. Det spiller en viktig rolle for lokaldemokrati åpenbart, men for lokalt kulturliv, for organisasjonsliv, for frivillighet. Altså lokalavisene spiller en viktig rolle for nesten alt det som Sparebankstiftelsen ellers støtter. Så selv om stiftelsen ikke har støttet spesifikt medietiltak, journalistikk eller utgivelse av verken av aviser eller bøker, så er det ikke tvil om at lokalavisene har en utrolig viktig rolle for de tingene vi ellers driver med. Det andre vi måtte tro på var at det finnes en fremtid for lokaljournalistikk, og at det finnes en etterspørsel etter lokaljournalistikk, det tror vi er rimelig sikkert, men også at det finnes en tilstrekkelig betalingsvillighet til å kunne finansiere en troverdig lokaljournalistikk også i fremtiden. Det er det vel forhåpentligvis det Are skal fortelle dere om, at det finnes en slik fremtid, men det måtte vi altså tro på. Og det siste sirkelen, det siste tingen vi måtte tro på, er at det i en krevende medieverden som vi er i, med store omstillinger, der vi kanskje må finne nye forretningsmodeller, eller gjenoppfinne gamle forretningsmodeller, så kan det være en fordel å være selveigende. Altså at det kan være en rolle i hvert fall
for ett stort mediekonsern i Norge, som han har en annen type eier enn en kommersiell interesse, som har en et selveigende utgangspunkt, der den verdiskapningen som blir skapt i mediekonsernet blir brukt til å styrke det journalistiske produktet. Og dette er jo det vi har, altså vi, i vårt hode så har ikke vi kjøpt ett konsern. Det vi har gått inn i er 62 svært viktige lokale arenaer. Det er 62 veldig sterke posisjoner i sine lokalsamfunn, og 62 titler som befolkningen har et ganske sterkt forhold til. Og det er disse 62 avisene her som er selvfølgelig det aller viktigste av virksomheten i Amedia, men det er det at vi er til, at konsernet er til stede i alle disse lokale samfunnene og regionene, som er den store styrken, og som er det som gjør dette attraktivt for oss. Og så er det jo sånn at Sparebankstiftelsen DNB, vi har jo en stor kapital som vi forvalter, det aller meste av det er DNB-aksjer, men vi har også noe annet kapital, men dette har vi ikke gjort som noen finansiell plassering for Sparebankstiftelsen. Hensikten med det vi nå har gjort er ikke at vi skal investere i noe som vi skal kaste av seg økonomisk for stiftelsen. Vi ønsker å skape en ny institusjon i Norge, i Medie-Norge. Og vi kjenner jo stiftelsens egne mediekonsern fra utlandet. Danmark har Egmont, som også er til stede i Norge, både TV 2 og Nordisk Film, andre virksomheter i Norge. I Tyskland finnes Bertelsmann-konsernet, som er eget av en stiftelse. Og i Norge så finnes det også stiftelser som har en rolle i medieverden. Og konferansieren her i dag er jo knyttet til en av dem, nemlig Tinius-stiftelsen. Og Dagsavisen har sin stiftelse, Dagbladet har sin stiftelse, men det typiske for de norske mediestiftelsene så langt er først og fremst at de har en rolle for å ivareta en redaksjonell uavhengighet for avisene, som er viktig og det er absolutt forståelig at man velger en stiftelsesmodell for å ta en sånn rolle, men de eier ikke så mye. Tinius-stiftelsen forvalter i og for seg et stort eierskap, men den kommersielle interessen, eller altså eierinteressen bak, er ikke bare stiftelsen. Så vi har stiftelser som spiller en viktig rolle, men de er ingen store eiere i Medie-Norge, noen av de stiftelsene vi har hatt så langt. Så modellen vi etablerer nå, eller har etablert nå, for nå er det mest av dette gjennomført, det er at med utgangspunkt i Sparebankstiftelsen DNB, som er en finansstiftelse som har sitt styre og sin generalforsamling etter den gamle forstanderskapsmodellen i Sparebanken, vi har nå etablert en ny stiftelse, Amediastiftelsen, som har fått et ansvarlig lån for å gjennomføre kjøpet, og det er gjennomført, ble effektuert 4. mai. Og der det har valgt et styre i Amediastiftelsen, det er nesten identisk med styret i Sparebankstiftelsen DNB. Det er betydelig grad av personoverlapp mellom de to styrene, men den stiftelsen har egentlig bare en oppgave, og det er å være generalforsamling i Amedia. Det ble også holdt 4. mai, og da har jeg i alle fall i en første fase nå blitt valgt som styreleder i Amedia og fått med meg et team i styret som er med bredt sammensatt mediekompetanse for å være styret og i den operative enheten som også fremover skal være Amedia. I Amedia-stiftelsen vil det foregå lite annet enn å være generalforsamling i konsernet. Og begrunnelsen for modellen, det er jo at også at denne nye enheten skal være ansvarlig for sin egen økonomi. Der eierskapet jo har funnet en løsning på nå. Drifta må konsern og lokalavisene fortsatt finne løsning på. Og så er det jo slik at hvis alt går bra, så vil kanskje Sparebankstiftelsen en gang i fremtiden få tilbake igjen også det ansvarlige lånet, og sånn sett har vært altså vil man heller ikke ha brukt noen penger, i hvert fall over hvis man ser det i et generasjonsperspektiv. Så det er en risiko vi tar med Sparebankstiftelsens midler, men det er ikke en ren gave til Amediastiftelsen, sånn som det nå er rigget. Så helt oppsummert, det som er bakgrunnen av det vi nå har gjort, det er at fordi lokalaviser har så stor betydning for lokalsamfunnet, så har vi sett det som viktig å sikre et langsiktig og stabilt eierskap i lokalavisene. Vi har opprettet en ny stiftelse
som som blir eier av Amedia-konsernet. Og vi tror at et stiftelseseid mediekonsern i alle fall over tid vil styrke lokalavisene. På kort sikt så møter vi akkurat samme økonomiske virkeligheter med den nye eieren som vi gjorde med den forrige eieren, men over tid så tror vi at et sant eierskap kan bidra også til å gi et større økonomisk handlingsrom for avisen og det journalistiske produktet. Og så det siste poenget som er viktig å ha med seg, det betyr ikke at Sparebankstiftelsen DNB skal finansiere avisdrift. Den løsningen på driften må vi fortsatt finne i konsernet. Og med det så kan jeg jo da ønske konsernsjefen Are Stokstad opp for å fortelle hvordan det skal skje.